Hei, jeg heter Didrik, og i dag skal jeg vise dere hvordan dere kan lage et e-manns reaksjonsspill på mikrobiten. Det første vi vil at spillet skal gjøre er å vise oss en pil som peker på en av knappene. Nå vil denne pilen vises for alltid, men vi vil bare at den skal vises hvis vi trykker på knappen som pilen peker på. Dette kan vi gjøre ved å teste hvert millisekund om vi trykker på knappen. Og hvis vi ikke gjør det, så venter vi litt, og gjør vi det, så slutter vi å vise bildet. For å kunne teste mange ganger, så bruker vi en gjenta vis-løkke, og så venter vi bitte litt inni løkka. Som vi ser nå, så forsvinner ikke bildet. Og for å få det til å forsvinne, så må vi vise et tomt bilde. Hvis vi nå prøver i simulatoren, så ser vi at pilen forsvinner når vi trykker på B-knappen. Dette skal jo være et reaksjonsspill, så vi vil at pilen skal forsvinne etter en gitt tid. Dette kan vi få til ved å endre betingelsen i gjentavis-løkken. Vi lager en ny variabel som vi kaller tid igjen. Vi bruker forholdstid på hvor mye tid det er igjen. Og vi vil at løkka skal fortsette så lenge det er tid igjen. Så tid igjen er større enn 0, og vi ikke trykker på knappen B. Vi må også huske å endre tid igjen for hver iterasjon av løkken. Hvis vi nå ser i simulatoren, så ser vi at pilen forsvinner etter hvert. Og at den forsvinner når vi trykker på B-knappen. For å gjøre spillet mer interessant, så gir vi en spiller 5 forsøk på å trykke på knappen før pilen forsvinner. Hvis han ikke klarer det, så trekker vi et liv. Vi lager en ny variabel for å holde styr på hvor mange liv spilleren har. Og så er jeg litt snill, så gir jeg 5 liv. For å sjekke om spilleren rakk å trykke på knappen eller ikke, så kan vi bruke tid igjen variabelen. Vi vet at spilleren gikk tom for tid hvis tid igjen er 0 eller mindre, så vi kan sjekke om det stemmer. Og hvis spilleren gikk tom for tid, så mister han et liv. For at livene faktisk skal ha noe å si, så putter vi hele spillet vårt inn i en gjentavis-løkke, hvor vi gjentar så lenge han har liv igjen. Hvis vi nå ser i simulatoren, så ser vi at vi har god tid på den første gangen, men ikke på de 4 neste. For å få like god tid alle 5 rundene, så lager vi en ny variabel som vi kaller rundetid. Og så setter vi tid igjen til å være rundetid på starten av løkka. Nå kjører jo spillet evig, så vi har ingen måte å vite når vi har tapt eller ikke. For å vise det, så viser vi teksten Game Over når vi har tapt. Så vi nå prøver å spille, så ser vi at vi kan trykke på B-knappen for å få pilen til å forsvinne. Hvis vi ikke trykker på B-knappen, så vil den forsvinne av seg selv etter hvert.
Og hvis den forsvinner av seg selv 5 ganger, så taper vi spillet. Når spillet er ferdig, hadde det vært fint å vite hvor mange ganger vi klarte å trykke på knappen før pilen forsvant. Dette kan vi bruke enda en variabel til, som vi kaller for score. Scoren på starten av spillet er 0, for du har ikke trykket på knappen enda. Og så må vi klare å oppdatere scoren hver gang vi trykker på knappen i tide. Vi vet jo allerede når vi ikke rekker å komme i tide, så i visblokka, hvis vi legger på en eller, så har vi hvis tiden går tom, så endrer vi liv med minus 1, ellers endrer vi score med 1. Vi vil også at scoren skal vises når vi er ferdig med spillet. Så nå prøver vi spillet igjen, så ser vi at vi kan trykke på B-knappen. Og hvis vi ikke rekker det, så forsvinner pilen av seg selv. Og når pilen har forsvunnet av seg selv 5 ganger, så har vi tapt spillet. Og vi får se poengsummen vår. Nå starter vi å spille igjen med en gang, fordi vi har alt inni en gjenta for alltid løkke. For at spilleren skal få tid til å gjøre seg klar, så venter vi til han har trykket A-knappen på starten. Dette kan vi gjøre på nesten samme måte som vi ser om han trykker inn B-knappen når pilen vises. Hvis vi nå prøver i simulatoren, så ser vi at ingenting skjer med en gang, men når vi trykker på A-knappen, så kommer pilen og vi kan spille spillet. For å gjøre det litt mer spennende, så setter vi rundetiden avhengig av hva scoren er. Jeg har valgt å korte ned rundetiden med 99 millisekund de 10 første poengene, men du kan prøve deg frem med andre måter å regne ut rundetiden på. Bare pass på at rundetiden alltid er større enn 0. Hvis vi nå prøver å spille igjen, så trykker vi på A-knappen for å starte. Vi trykker på B-knappen. Og etter å ha sanket masse poeng, så ser vi at vi har mye kortere tid på oss. Dette spillet er fortsatt litt enkelt, i og med at vi bare har én knapp vi må trykke på. Derfor, for å gjøre det litt mer interessant, så gjør vi sånn at vi må trykke på enten A eller B. Dette kan vi gjøre med en stor visblokk som går tilfeldig om vi kommer inn i det som skjer hvis det er sant eller ikke. For å gjøre spillet enda litt vanskeligere, så gjør det sånn at hvis du trykker på feil knapp først, så får du ikke poeng. For å få til dette, så lager vi to nye variabler, som vi kaller A-trykket og B-trykket. Disse to variablene setter vi på starten til å være usanne, for vi har ikke trykket hverken A eller B enda. Og så har vi at når A-knappen trykkes, eller når B-knappen trykkes, så setter vi de til å være sanne. Så, for at spilleren bare skal få poeng når knappen ikke var trykket, så setter vi endre score med 1 inn igjen da en vis.
Og vi vil at du bare skal få poeng hvis knapp A ikke er trykket, i tilfelle hvor du skal trykke på knapp B. Tilsvarende i andre tilfelle. Men der er det knapp B som ikke skal være trykket. Vi må også huske å sette disse variablene tilbake til å være usanne for hver iterasjon gjennom løkken. Når vi nå prøver spill 1, så trykker vi på A-knappen for å starte, og vi ser at hvis jeg trykker på feil knapp først, så får jeg ikke poeng, og det går ikke fortere. Men når jeg trykker på rett knapp, så får jeg kortere og kortere tid. Og med dette er spillet ferdig, og vi kan laste ned og føre det over på mikrobiten. Takk for at du så på videoen. Hvis du vil vite mer om mikrobiten, kan du se på noen av de andre videoene på kanalen vår.